can see the short taken in lane 5 going really well. Russell taken, altså de banefem går veldig fint der, og håper for de flere på utsiden av seg. Clayton og Selva, Geneva og Russell som også fremme der sammen med landsmannen din, den heter Knight. And we are passing the third to last hurdle here, and we have a duel coming up side by side here in lane 4 and 5. It's Andrew Knight and Rashad Clayton. Clayton has a grip on it over the last hurdle, and it's Rashad Clayton coming forward and going into a win here in the women's 400 meter hurdles in a time of 54.01. Så skal det bli spennende å se, og Amalie, det er fint løp her. Hun får finish om fjerdeplassen. Official winning time of Rochelle Clayton, 54.02.